Når laget er meldt på og påmeldingsavgiften er betalt, vil man få en mail med innlogging til lagsida. Her får man tilgang til prosjektinnleveringene. Challenge-settet kan bestilles ved påmelding. Dette settet inneholder klosser, robotmatte, CD med byggeinstruksjoner, samt borrelås for å feste installasjonene til matta, altså øvingsbanen som lagene trener på i prosjektperioden. Challenge-settet blir sendt ut i slutten av august, og når faktura for dette er betalt. T-skjortene vil bli delt ut på veiledermøte i din turneringsby. På web finner man nyttige verktøy. Håndboka gir et oversiktlig innblikk av veilederens rolle og er delt inn i kapitlene om First Lego League, kom i gang, praktiske tips i forkant av prosjektperioden, teambuildingøvelser, prosjektperioden, roboter, turneringer og FLL robotbordbyggeanvisning. FLL i skolen tar for seg noen av de samme emnene som håndbok for FLL veileder, men er spisset mot arbeid i skole og læreplanverket for kunnskapsløftet. Kapitlene omhandler hvorfor gjennomføre FLL i skolen, kom i gang, årets tema, samarbeidspartnere, prosjektperioden, turneringer, roboter og FLL og kompetansemålene i kunnskapsløftet. I tillegg er det en periodeplan, et målark, sjekkliste, forskningsmetodikk og kompetansemålressurser på hjernekraft.org. Der finner du også PowerPoint-presentasjoner, brosjyrer og andre trykksaker som du kan bruke i arbeidet sammen med elevene eller for å presentere prosjektet for foreldregruppa. Det arrangeres veilederkurs i tilknytning til alle FLL-turneringer. Ta kontakt med prosjektleder i ditt område for å få vite tid og sted for kursene. Vi ses på hjernekraft.org.